Hallo gutter og jenter, og velkommen tilbake til en rykende fersk episode med litt YouTube-drama. I dag så skal vi snakke om en skapning som har vært med på å skitne til det norske YouTube-communityet i alt for lang tid. Nettopp Kønt Køste, eller Kim Køste som han også er kjent som da. Og hvis du ikke vet hvem Kim Køste er, fordi du bare ser på bra YouTube-content, så er han basically en pompøs drittsekk som lager videoer av sitt dølle sexliv med hans narsissistiske ønske om å være en player da, selv om han nylig kom ut av et 6 år langt forhold. Noe som høres mer ut som en midtlivskrise enn å være en player. Og han er forresten også community manager i Nordic Screens, og så er han med i Nordic Pro også, så det er jo en fantastisk kombinasjon da, i forhold til et fantastisk nettverk da. Grunnen til at jeg lager denne videoen i dag er fordi vår kjære Kønt Køste har vært litt stor i kjeften i det siste, uten å bruke hodet sitt, og hvis det er én ting jeg elsker med YouTube Norge, så er det YouTubere som uttaler seg om ting som de ikke vet en dritt om. Min valg er dette på hva han har sagt. Jo, det hele begynte med voldelig Ole. Nei, i starten av min YouTube-karriere, hvor jeg var veldig mye mildere, så tok Køste og kommenterte en veldig hyggelig kosemelding da på en av videoene mine, som lød sånn her. Vi må jo bare ta kidsa litt i nakken alle mann og lede dem til den mørke siden. Chill video. Jeg synes det er dritfett at det er litt tension i den norske communityet. Det begynte å bli litt kjedelig. Køste. Deretter lagde jeg en del flere videoer som var sånn i samme bane, og det her er også liksom før pedotruls drama, så videoene mine var helt annerledes på den tiden da. Men etter hvert som jeg begynte å bli mer og mer kritisk til Nordic, selv om jeg var veldig sånn konstruktiv i måten jeg kritiserte dem på, så endret plutselig Køste synet sitt på meg, og kom med denne responsen. Årets meningsbærer, og inn i helvete, og jeg synes den er vanskelig, fordi jeg føler personlig, og nå, dette her sier jeg personlig, dere kan på en måte ikke arrestere meg noe særlig for det, fordi av det jeg har sett, så føler jeg ikke at vi har noen tydelige meningsbærere der ute. At det er ikke så mange som tør å stå for noe, for faen, det er det jeg skal si, å stå for noe. Det er ikke så mange som tør å stå for noe, fordi jeg tror dessverre at veldig mange norske YouTubere er redde for å bli arrestert for det, ikke sant? Med sånne kanaler som Tappelino og sånne som er ute og løker. Wait, what? Så er folk redde for å stå for noe på nett, for da blir de tatt for det. Med en gang de sier en setning feil, så kan de bli tatt for det, ikke sant? Så tydeligvis er jeg en sperre da for meningsbærere i YouTube-Norge. Det gir veldig mening, spesielt med tanke på at jeg var en av de som var med på å skape litt tension i den norske YouTube-communityen, nettopp med mine meninger. Og ja, jeg vet at mange av dere tenker sånn, å fy faen, så jævlig retard han er, men ikke døm han allerede nå. La oss heller se hvordan han responderer på litt konstruktiv kritikk. Folk er redde for å stå opp for noe når folk som Tappelino lurker rundt. Jeg vil nå tro at ditt nettverk Nordic Screens er mer grunnen til at folk ikke tør å stå opp for noe, fordi de vet at de blir sensurert. Tappelino er jo den eneste som står for sine meninger, 100%. Resten feiger ut med en gang de får et snev av motstand. Og så en liten titt på kommentaren til Køste. Kult! Du får en like for den. Vel, shit! Altså på det punktet så var det ganske åpenbart at Køste var en kønt og en hykler, noe Voldelig Ole til og med lagde en video på, en video som jeg personlig mener at var veldig tydelig på hvorfor Køste er en hykler, men da Køste ble konfrontert med det i sitt eget kommentarfelt, svarte han sånn her. Så hyggelig å høre at du liker noen av videoene mine da. Jeg synes man skal være forsiktig med å henge seg for mye på hva enkelte YouTubere sier og mener. Mye av det kan bare være svada de fyrer opp fordi de suger til å lage originalt innhold. Nevner ikke navn, just saying. Selv om en YouTuber sier i en video at jorda er flat, så er det brått ikke nødvendigvis slik. Han bekreftet senere at den kommentaren ikke var ment mot Ole, så da er den jo tydeligvis ment mot meg da, og der traff du skikkelig, skikkelig hardt, Køste. For jeg har jo så høye tanker om mitt eget innhold, så når du disser videoene mine, så sårer det meg skikkelig. Men hvis vi skal snakke om noen som faktisk har høye tanker om sitt eget innhold, og som beskriver videoene sine som skamløs underholdning, så tror jeg vi må være litt tydelige her. Kønt Køste, videoene dine er søppel. Sexhistoriene dine er kjedelige as fuck, og den eneste grunnen til at du får visninger på de videoene er fordi du klarer å overtale og tiltrekke små drittunger som sitter og runker til historier som de føler at det er haha, spennende sexhistorier, som de om cirka 5 år kommer til å innse at kjedelige, ordinære sexhistorier. Og du snakker også om originalt innhold, og at jeg ikke produserer originalt innhold. Selvfølgelig, jeg produserer ikke originalt innhold i det hele tatt. Men prøver du faktisk å påstå at ditt innhold er noe mer originalt? Alle dere som ser meg videoen her, når dere er ferdige å se den, gå inn på brovold89 på twitch.tv, så ser dere hvor forbildet til Køste er. Eneste problemet til Køste er det at han når aldri opp til brovold89, fordi han har ikke i nærheten av et like spennende sexliv. Så dere som faktisk har et behov for å sitte og høre på historier om sex for å komme,
Brovold89 er kanalen dere burde besøke. Og på dette punktet i videoen er det nok mange av dere som tenker sånn, shit, kan den kønten her gjort noe mer? Dette må jo være toppen. Men jo da, vår kjære Køste, som er community manager i Nordic, som jeg sa tidligere, visste om pedotrull-saken i over et år før den ble offentliggjort da. Så det er bra. Han er en del av Nordic Streams-eliten som har vært med på å rett og slett dekke over pedofili. Det er bra jobba, Køste. Du er et fantastisk menneske. Sikkert derfor Lloyd ditcha deg. Nei, vent. Lloyd ditchet Køste. Hva er det du sier for noe, Tappelino? Køste har jo en video hvor han forteller at gutterommet blir oppløst på grunn av dette. Lloyd har valgt å gå sin egen vei og satse på den engelske kanalen sin. Og det forstår jeg utrolig godt. Han gjør det veldig, veldig bra om dagen. Og den kanalen trenger all den kjærligheten den kan få da, akkurat nå. Så da er det jo litt snodig da, at rett etter at gutterommet går i oppløsning, at Lloyd da starter en ny kanal sammen med dama si på norsk, ettersom den offisielle forklaringen var at Lloyd ditcha gutterommet for å fokusere på den engelske kanalen sin. Eller kan det kanskje ha noe med at dama til Lloyd er bestis med eksen til Køste, og at Lloyd gjennom dama si har fått høre hvordan Køste egentlig er, og at han er en kønt, rett og slett. Nå skal ikke jeg krenke noen sitt privatliv med å gå inn i detaljene på akkurat det der, men hvis noen er veldig nysgjerrige, så kan jeg fortelle at jo, Køste var en kønt da. Så nå føler jeg da at vi har kommet til det punktet hvor vi på en måte må gå litt inn i oss selv her da, Køste, ikke sant? Vi må klare å se oss selv for den vi er. La oss se på bestekompisen din. Ditcha deg, gikk til helvete. Dama di, ditcha deg, gikk til helvete. Hvordan går det med arbeidsplassen din? Nei, det gikk også til helvete. Det virker som at alt du legger tid og energi inn i går til helvete. Jeg bare føler at kanskje du burde ta hintet om at du er en kønt.